Que yo ahí no. À Seine, on a pour sommet là, là t'as fait encore F là. Achète, hein. Quoi, helvete? C'est un cheater! C'est un cheater! Fuck, c'est un cheater! Jeg tar thermal nå. Ja. Ja. Hva skal du hette? Han, når jeg begynte å skyte, så fort av å få han i 100 km i timen etter kring. Hva er det da? Nei, jeg kredde ikke. Med mindre det var en rubberbanding bug, så cheater han. Jeg tar han på igjen. Han dropper under okay. Stigen, eller hva jeg skal si. Ok. Han er jo der og sprenger det nå, ser han ikke. Han er jo fett rask. Okay.